Kunstneren Bjørn Baasen har gjort stor suksess, og de siste månedene har han bodd i Skandinavisk Forenings kunstnerbolig i Roma. Katolsk.no har møtt ham. I Skandinavisk Forenings berømte bibliotek velger han seg en bok om en kjent landsmann. I tre måneder har kunstneren Bjørn Baasen bodd her i Roma. Hva har oppholdet gjort med ham? Jeg har for masse inntrykk til å virkelig kunne gå gjennom alt sammen. Men det, jeg tror nok om noen år så kan jeg nok se tilbake på og si at det er kanskje noe av de viktigste tre månedene i mitt liv. Og kunstnerens første arbeid i Roma er i det han kaller en litt utgått sjanger. Å besøke den evige stad og male et bilde av byen. En kjærlighetserklæring til Roma, slår han fast. Ja, utvilsomt. Dette er første gangen jeg har vært her. Og du tenker ofte at, i hvert fall jeg har tenkt at Roma var en klisjé, fordi det er liksom så, kanskje det første sånn store byen du møter på i livet, i referanser og alt sånt. Men når jeg kom hit og har brukt tre måneder her, så har jeg skjønt at Roma er en klisjé. Det er faktisk akkurat så fantastisk som det du alltid har hørt om. I en alder av 42 år har Bjørn Baasen fått flere lovord enn de fleste andre norske kunstnere. Med sin blanding av konseptkunst og klassisk maleri og skulptur har han skapt sin helt egen stil. Konseptet i mine verk er veldig viktig, men samtidig så er jeg også en håndverker og liker veldig godt å lage ting som er vakkert og der du nesten blir litt blendet av overflaten. Det er mange som ikke klarer å se forbi håndverket og inn i hva som er konseptet i verket. Men forhåpentligvis så begynner folk også å legge merke til det, og at det er en balansegang mellom det håndverksmessige og det konseptuelle i verket. Da. Bjørn Baasens kunst er også blitt en økonomisk suksess, med salgspriser på opp til 200 000 kroner. Har pengene gjort noe med ham som kunstner? Alt jeg lager er fra meg og jeg brenner for. Men jeg vet at det er en del ideer jeg har som rett og slett ikke, kanskje er litt for out there, litt for sært. Så jeg lager kanskje måleri som jeg vet kommer til å falle i smak hos et marked. Og så lager jeg andre, mer spesielle verk som installasjoner og skulpturer som betyr, som jeg har så behov for å lage at jeg bare må. Så det er en balansegang mellom de to tingene. Uten kirken hadde ikke Roma vært den evige stad, er det blitt sagt. Og det er mange kirker i Bjørn Baasens Roma-liv. Den berømte Santa Sabina Basilikaen fra 400-tallet er hans nabo. Altså, gudshus av alle slag synes jeg er veldig gode å besøke. Både fordi de er fylt av kunst, men de er også fylt av så masse skjebner og så masse tanker og ønsker og liv som er levd. Så Roma er liksom for meg et veldig sånn spirituelt sted, og som jeg kan godt se for meg at jeg kommer til å vende tilbake til mange ganger. En begeistret norsk kunstner vender hjem etter sitt første opphold i Roma, og han sparer ikke på lovordene. Enkelte ganger så møter du en by som der bare kjemien stemmer absolutt, og i mitt tilfelle så har det vært i Roma. Og jeg bare har en magefølelse, og den magefølelsen den slår som regel ikke feil når det kommer til hva slags type kunst jeg skal lage. Og Roma er riktig sted for meg nå. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.